Det er betenkelig at Kreftforeningen setter i gang en omfattende markedskampanje nå når jeg er tatt ut i streik, og at sykepleiere som er ute i distriktene ikke kan få fulgt opp de frivillige som driver Treffpunkt. Treffpunkt har en stor troverdighet ute blant familier som er rammet av kreft og som ønsker å ha barna sine på Treffpunkt, og ikke minst også blant fagpersoner som henviser barn til Treffpunkt. Uten den sykepleiefaglige kompetansen i Kreftforeningen er vi redd for at troverdigheten til tilbudet vil bli redusert.